lage dette lille opptaket her. For å, ja, på en måte eksperimentere litt, eller hva man nå skulle kalle det for. Jeg filmer meg selv i speilet her, på en eller annen måte. Kanskje ikke så uvanlig det da, men likevel gjør jeg et forsøk på det, for å se hvordan det blir når jeg endelig taper det. Vel, den er blitt lørdag hvertfall, og egentlig skulle jeg ta meg en tur ut i postkassa for å gjort det etter hvert. Men da må man ordne seg litt sånn. Ikke tusle rundt i slåbrokk og sånn. Dypere noen meter borti veien her, så er man borti postkassa for å se om dagens saga har dukket opp. Noe jeg jo etter alle solmerker regner med har gjort. Ellers så har jo, kan ikke si så veldig mye om denne ukas begivenheter. Ja, en ting som har skjedd, jeg lager jo kanskje litt sånn styr rundt det her med Karl Arp, denne tyske båten, som ville opprinnelig være fransk, for jeg har greid å finne ut, men som ble tatt av tyskene da, og fraktet da de som ble tvangsevakuert fra Finnmark, fra Tana og hit i Porsanger, og tok med seg en god del av lokalbefolkningen her, som måtte forlate både hjem og hus og det hele. I går var det vel, jeg så gjennom e-posten jeg hadde fått, og da fikk jeg en e-post fra kommunen, om at kommunen hadde bevilget 5000 kroner til dette prosjektet, hva gjelder dette minnesmerket som på nyheten ble presentert, og hvor fylkeskommunen har gitt sin støtte til, og kommunen i Finnmark til å til sånn minnestein, og nå jobbes det med å få det her helt finansiert for å få satt opp et verdig minnesmerke over de som omkom under denne reisen sørover, blant annet en av min tante. Den yngste av min fars søsken omkom jo da, ikke ombord på selve båten, men kort tid etterpå at jeg hadde kommet til Narvik. Og hun er gravlagt der i januar 1945, var det jo helt feil. Og så, det er jo minner og tanker om en tid lenge før jeg ble født, eller ja, en 4-5 år. 5 år er det vel, 5-6 år før jeg ble født, at dette skjedde. Men for mange som er langt yngre enn meg, så er det jo nesten en ukjent historie. Det blir jo stuet sammen under dekk og noen på dekk og sånt, og befraktet da her fra Kistran og sørover til Narvik, og derifra igjen på ulike måter med tog og andre fremkomstmidler. Så blir du plassert på ulike steder i, ja, noen måtte hette meg til Oslo og Tidemark og sånn som min mor. Hun måtte med den båten, men med en annen båt. Og mange andre har også plassert på gårder rundt omkring i Trøndelag og, ja, ulike steder i Sør-Norge. For de kunne for de fleste vende tilbake. Nå var det også slik at de som ikke hadde noen pårørende noe på, eller som kunne, så måtte de vente, sånn som min mor måtte vente etter 1947, før de fikk mulighet til å vende tilbake til Finnmark, mens andre kort tid etter friden dro igjen nordover og prøvde å bygge opp igjen
det som var, kunne bygges opp. En historie som burde vært, ja, i langt større grad satt fokus på, kan hende for mange, ikke minst den oppvoksende generasjon, gjøres kjent. Det var vel ikke mindre enn 17 personer ifølge bildeboka som omkom som følge av den evakueringa, ikke bare med Karl Arp, men også med de andre båtene. Så, sånn er det det. Ja, dette var nå bare et lite, kort opptak, så jeg skal se å få testet ut på en litt sånn særgen måte, kan hende. Vel, vel, jeg ønsker alle da fortsatt en fin helg og riktig god lørdag og sånt, om så akkurat være her er det overskyet og sånt, og vi venter enda på at Birketjen og Andet her skal blomstre i full blomst med sine løv, grønne rødblad. Men det tar sin tid, for de har sprunget skikkelig ut. Så, riktig god helg.